Ingeborg. Ja. Hva skjer her? Og avslappet av å gå på fjellet her. Fine briller du har da. Takk. Nei, det serveringsbord. Du så fin på det. Hvor bra har vi det nå? Ja. Tei. Pluss to. Alt for shotte her. Så deilig det er midtsommer. 2 grader. Så jeg var mål da. Jons og grei. Ok. God jonsok da, folkens. Må du vise meg hva det viktigste du har oppe i fotobaggen med? Nei, det er jo proviant da. Hva du har kjøpt deg nå? Nei, jeg må jo ha den. Ta-da! Nei, men! Skål! Skål. Åh! Jostein ser deg strand, vet du. Da er han i gang. Skal du bade? Ja. Velkommen til Olden Spa Resort. Det blir ikke mer! God jul!